Bare for at du har litt mer penger enn de andre, betyr ikke at du er mer verdt. Pappa min, han sparker deg enkelt, altså. Dette gidder jeg ikke å diskutere mer. Han Møre, han har ikke peiling. Vi kjører Harley, mens han kjører en kjerringskuter. Ja, men Vespa er jo mye kulere. Nei, det er ikke det, skjønner du. Det er Harley som er i gjengen vår. Herregud, du har alltid vært en surkonge. Det er jo lov å skille seg litt ut, da. Men ikke skille seg alt for mye, da. Ja, ja, ja. Men kvinnekroppen, den er så praktfull. Ta det litt mer med ro. Det er ikke alle som er interessert i de tingene du liker å drive med. På Spitsbergen så ser det ut at det blir fint vær i dag også. Hovedstaden nyter også godt av dette været. Sol over kysten på Sørlandet og Vestlandet. Takk for i dag. God dag.